sjokket Bergen-mannskap som møtte opp i Stjernehallen i går kveld med kun tre rekker. Og da skulle det i utgangspunktet vært en ren plankekjøring for Stjernen å ta tre poeng. Men i stedet startet i gårsdagens oppgjør med å gi publikum et realt støkk. Mens første periode forble målløs og burde helst gå i glemmeboka med svært få høydepunkter, startet Bergen best i andre periode. To minutter ut i perioden glipper det for Stjernen, og Bergens Richard Lydmann kan føre Bergen i lederposisjon. Men da endelig tråkker også Stjernen til, og kan bare drøyt ett minutt senere utligne ved dagens kanon og bestemann, Pasi Kangas. En nydelig scoring her av Finnen. Og et mål var også akkurat det hjemmelaget trengte for å tenne lunta. Det var den nyankomne svensken Fredrik Gustafsson som får æren av å føre Stjernen opp i ledelse 2-1. Det var mye frem og tilbake denne perioden, og Stjernen presterte vel ikke opp mot sitt beste. Det førte til nok en scoring for Bergen, men Stjernen tok affære og kunne entre isen i tredje periode med ledelse 3-2. I tredje periode var det et slitent Bergen-mannskap som stilte på isen, og Stjernen kunne valse gjennom perioden med to scoringer. Siste scoring kom i åpen kasse, 5-2, og en fornøyd Geir Myhre. Beste kampen vi har gjort under meg så langt. Jeg synes vi fungerte godt som et lag. Vi skaper mye, spiller stabilt og godt. Vi sliter med å score mål. Han sjekkes til målvakten. Kurusjek er god, men beste matchen så langt under meg. Du sier dere sliter med å score mål. Er det noe Stjernen må jobbe med nå fremover? For det første er det et velkjent problem i hele norsk hockey. Vi kan være store og berømme keeperen til Bergen. Han er god, fryktelig god. Det er ikke bare vi som sliter. Samtidig så skaper vi såpass mye, og vi skårer fem mål. Så jeg er veldig fornøyd faktisk. Det var en stabil og god seier.